Velkommen til Økonominyhetene. Stein Ove skal se nærmere på Statoil, Svan og Bionor Pharma. Men aller først skal vi se på Oslo Børs. Der har flere selskaper levert tall i dag, Trygve. Ja, det har skjedd ganske mange spennende ting i og for seg, men Oslo Børs liker jo ikke mesteparten av det de ser eller hører i dag, fordi at markedet er ned rundt 1%. Og det har falt hele dagen. Det begynte liksom litt pent, og så har det falt og falt og falt, og nå er vi ned rundt 1%. Og det er jo på en måte etter et lite fall i går også, så det ser litt negativt ut. Og det er flere rare ting, litt morsomme ting. For det første, det enkleste, det er jo det at det er bare ett av de store selskapene, de som er mest omsatt, som er opp i dag. Resten er rødt, alt sammen. Og det selskapet som er opp, det er DNB Nord, og det er fordi at de kom med kjempegod tall. Nå har vi snakket om det mange ganger, at de kommer nok med gode tall. Men det var bedre enn folk hadde regnet med. DNB Nord tjente rundt 5 milliarder kroner i fjerde kvartal, og det er kjempemye. Og det er en tredobling av hva de tjente i fjerde kvartal i 2009. Og igjen, selv om det var forventet, så var det såpass bra at markedet har sendt den kursen opp 2-3% i dag. Og de også økte utbytte utover det man hadde trodd. Jeg tror de økte utbytte til 4 kroner per aksje, og markedet hadde vel regnet med litt over 3 kroner. Så på en måte de følger med tiden, de skal gi store utbytter, og det liker folk, og så tjener de masse penger. Og de tjener mye penger fordi de er flinke på nesten alle områder, og så har de da veldig få tap på utlånsporteføljen. Mye mindre enn det de hadde før. Så åpenbart så jobber de godt på engasjementssiden i DNB Nord, så de tjener penger på aksjer og trading. Så de får på en måte tjene på alle områder, så har de sannsynligvis hatt en del billig innlån også. Så 5 milliarder i kvartalet, det er veldig mye penger. Og aksjene opp, og har vært en favoritt en lang stund, og vil nok være favoritt fremover også. Så DNB er en god aksje. Så har vi rødt nesten på hele rekka for øvrig, og det skyldes jo da det at særlig altså Statoil oljeselskap er ned, og så er også oljeserviceselskapene ned. Og det kan man spørre, hvorfor faller de når oljeprisen er så høy? Altså brenteoljen er jo fortsatt på rundt 102 dollar på fat, og letteoljen ligger på rundt 86-87 dollar på fat. Og da kan man liksom spørre seg, hvorfor faller alt som har med olje å gjøre? Normalt er det slik at hvis oljeprisen stiger, så følger da oljeselskapet Statoil opp, og andre oljeselskaper, også oljeserviceselskapet følger med. Så det er en korrelasjon der. Men i dag så går det sannsynligvis i den veien at folk ikke tror på at den oljeprisen på 102 dollar fat skal holde seg, og at spredden eller differansen mellom letteoljen og brentoljen er for stor. Den ligger nå på 14-15 dollar på fat, og at man da mange kanskje tradere tror det at brentoljen vil få seg en smell og på en måte falle, og så diskonterer da oljeserviceselskapene og Statoil-aksjonærene dette. Det kan være slik. Jeg er ikke sikker. Det er litt snort hele greia, men jeg heller jo til at oljeprisen er for høy nå, men det kom også noen meldinger i dag fra det internasjonale energibyrået at de regner med en økt oljeetterspørsel i år og til neste år. Og det taler jo ofte for at oljeprisen stiger, men jeg tror at spredden er for stor, og jeg er ikke flink nok til å forstå hvorfor den er så stor akkurat nå. Og kanskje da markedet nå regner med at kanskje da brentolje vil få seg en liten smell ned, og at derfor faller oljeservice, og derfor faller også Statoil. Statoil faller bare 1%, men noen av oljeserviceselskapene faller både 3, 4 og 5% i dag. Så det er mer enn nok til å få markedet ned 1%. Så er det spørsmålet, hva er det som styrer det her? Er det oljeprisen, eller er det dollaren? Ja, og det er også et godt poeng at dollaren har styrket seg relativt kraftig i dag. Og når dollaren styrker seg, så er det et normalt sammenfallende med det at energi- og råvareaksjer faller. Så det kan være akkurat den sammenhengen der. Og så har vi da et stort selskap som vi skal ha en gjest hvis han kommer. Han er kanskje på vei underveis. Han sitter og venter. Ja, og det er Orkla som også kom til metall, og det likte ikke markedet i det hele tatt. Så de har da sendt den aksjen rundt ned 2% i hele dag. Vi kan jo da, i korte trekk, så viser jo regnskapet for i fjor, så viser det da at de ikke tjener penger i det hele tatt, eller de tjente 20 millioner kroner. Men det med en omsetning på 57 milliarder er litt i minstelaget for noen, tror jeg. Så de likte ikke det de så, men her får vi jo da sjefen selv på besøk, så kan vi spørre han om årsaken til at markedet kanskje har vært litt negativ i dag. Så Orkla ned med 2%, og DNB Nord med opp med 2-3%. Det er liksom de store, tunge selskapene, i tillegg til Statoil, som er ned 1%, men altså vektingen av Statoil er ganske stor i indeksen. Så i dag var det rimelig at vi får et fall, og vi ser også i resten av Europa, så er det også et fall. Det har da ikke noe med oljeprisen å gjøre. Men det er generell uro over det at man i USA da ikke fikk noen klare signaler fra sentralbanksjefen i går om at det går oppover. Tvert imot var han veldig nøktern, Bernanke. Han sa det at staten må ikke begynne å kutte i de offentlige utgiftene, og vi må ikke spare her før vi får liksom fart på veksten, fordi det ser dårlig ut, og det ser dårlig ut for arbeidsmarkedet i lang tid fremover.